Nei, men altså, livet mitt for 11 år tilbake bestod mye av å si, bruke amfetamin, røyke hasj. Det var liksom like vanlig som folk tok seg en øl, da, kan man si. Hvis man skal lete etter et vendepunkt i historien om Magne, så kommer det kanskje den kvelden han sitter vaglet på stillaset utenfor blokka si, i høyde med tredje etasje, og venter på de som skal komme og ta han. Det var en periode jeg var sprengt i huet. Jeg hadde mye rare tanker og mye følelser om ting. Så mente jeg at det var noen som skulle komme og ja, gjøre det eller annet mot meg, da. Så at jeg bestemte meg bare for at det var først, da. Han har utstyret i orden. Svart, heldekkende drakt. Skuddsikker vest. Finlandshette. Klatretau. Håndvåpen. Så at jeg satt opp en stillasje i et par timer og ventet til bilen kom. Og Magne bruker klatretauet og suser ned fra stillaset, lander framfor bilen med folkene som har kommet for å ta han. Det tror han i alle fall. Kom ned i full fart og røsket opp døra, og der satt jo helt andre mennesker. Som ikke hadde noe med dette å gjøre. Så da var det bare å skygge banen av. Kan si meg fra den dagen nå. Eller dagen etterpå, sant? Når du satt og tenkte over hva som hadde skjedd, og hvor ille det var, så synes jeg at mange ting i livet mitt forandret seg. For da måtte jeg ta noe valg, liksom. Dette er starten på det nye livet til Magne. Da var det bare å oppsøke en psykiater og ta en prat med han og fortsette med det. Og da begynte ting å ordne seg, og så gikk det et par år, og så traff jeg Bente. Da ble det jo ganske bra. Bente og Magne har kjent hverandre i mange år, men nå blir de kjærester. De flytter i lag, pusser opp og drar på hytta, begynner å drømme om å kjøpe leiligheter som Magne bor i, sammen. Det var damen min også synes at det var litt kult at vi kunne eie en ting, da. Når det blir liksom litt på håret, så er det kult å eie noe, faktisk. Men det er ikke nødvendigvis så enkelt å kjøpe sitt eget hjem. Alle skulle ha råd til å eie et eget sted å bo. Det var en del av velferdsstatsmodellen etter krigen, men sakte men sikkert så har boligdrømmen blitt vanskeligere å oppnå for mange. Men hvorfor ble det egentlig sånn? Du hører på Røsla. Jeg heter Ida Gullvik. Og denne episoden handler om hva det betyr å kunne eie stedet der du bor, og hva som skjer når du ikke har råd til det. Vi er på Torshov nå, ikke sant? Og både ned for oss, og vest for oss, og øst for så vidt, så ligger det masse store, flotte, lysegule gårder med liksom, sånn tre etasjer i høyden, store vinduer, høyt under taket. Kjempe dyre leiligheter. Portalgården på Torshov, der Magne bor, har vært en litt sliten øy i et område som ellers får flere og flere designerlamper og høyere kvadratmeterpriser. Men nå har kommunen begynt å selge ut leiligheten der det før har bodd folk med lite penger og mange problemer. Det var sånn Miriam Folkvår og Brian Olgin kom hit. Miriam hang på Finn.no på jakt etter en leilighet. Og så kom det masse veldig billige leiligheter samtidig. Og så ble jeg sånn, Gud, hva er det som skjer? Dette er sykt spennende. Og så kom vi hit, og så liksom, bygget her, og så var det høst, sånn som det er nå. Så var det litt sånn her, men dette er et utrolig rart sted. Da de to kom hit første gang, så var det flere vinduer som manglet rute, og i ett vindu så hang det bare en plakat der det sto arve, dra til helvete. Oi! Det var en voldsom måte å uttrykke det på. For det første, hva er det Arva har gjort? Og hvem er det som bor der? Som på en måte uttrykker seg på den måten. Så det var på en måte et liksom klart signal om at det var kanskje ikke liksom det streiteste. Det streiteste liksom, bomiljøet i utgangspunktet. Da. På visninger som Miriam og Brian går på, så har alle det samme spørsmålet som de ikke tør å stille. Ja, men det er et kommunalt boligområde dette her, ikke sant? Det sto noe om det i prospektet. Hvordan er det da? Skal disse selges ut? Skal alle leilighetene selges ut i denne gården? Altså, det er veldig slående hvordan alle prøvde å spørre om det samme uten å være superdirekte og si på en måte sånn at ja, når skal narkisene ut? De to blir fascinert av gården og de som bor der, og hele den kompliserte logikken rundt det å kjøpe seg et sted å bo. Rente, kvadratmeterpriser, avkastning, investering, hvem som har råd til å eie, og konsekvensen av det å ikke ha råd til det. De to bestemmer seg for å skrive om boligblokka. Brian er fotograf og tar bilder av flere av de som bor der, og det de har lyst til er å dokumentere de endringene som skjer.
Resultatet er boka Bygården, som kom ut på Manifest Forlag i høst, som ikke bare forteller historier til de som bor i Portalgården, men også om hvordan boligmarkedet i Norge ble som det ble, og hvorfor det skaper problemer. En av beboerne i blokka som de blir kjent med er Magne. Jeg heter Magne Oliver Smådal. Jeg bor på Nordkoppgata, Torså. Hvor lenge har du bodd her? I snart 21 år. Fra jeg flyttet her til nå, så er det som natt og dag, altså. Det er mye roligere. Du ser liksom, bare ser ut av vinduet, så ser du at det har blitt litt annerledes her, faktisk. Magne beskriver seg som borgermesteren i oppgangen sin, i alle fall før, da det var mye folk med problemer i blokka der han bor. Nei, for jeg bor jo øverst, da. Ser ned på alle, på en måte. Det har jo hendt at folk har brukt det som sovelugarer. Eller sitte her med sprøyter og ditt og møkk i oppgangen og sånn, og det er jo skremmende. Samtidig er det jævla kjipt. Det er mange folk som har blitt redde for det. Og da må man på en måte snakke med dem da. Det er ikke vanskelig å se for seg at Magne er en type som kan rydde opp, for hvis jeg skal være helt ærlig, så ser Magne ut som en ganske skummel fyr. Han har tatoveringer som kryper over hele kroppen, opp langs nakken til skallen, der det er mer blekk enn hår. Nå har jeg jo liksom de kjipeste stedene igjen, kan du si. Under beina, hendene, litt bak på låra, og så er det rimelig fullt. Inni håndflata har han en ganske fersk tatovering, et hjerte med et sverd og flamma i. Det er noe som heter Secret Heart, da. Og jeg tenker at det er ganske fint å ha det her, når man på en måte hilser på folk eller viser respekt. Jeg liker symbolet godt også. Bak hjertet, i eldre blekk, står det «fuck off». Det var det gjorde jeg for mange, mange år siden, sant? Det var jævlig kult å ta med penger, liksom, «fuck off». Altså sånne ting som det, da. Enkelt og barnslig. Tatoveringen står veldig i kontrast til sånn som Magne har det hjemme. Han har stearinlys i stua, han serverer kaffe og sjokoladekake, han flirer og smiler masse. Og så når han forteller om hvem Magne var før, da han satt inne i fengsel, var med i en motorsykkelgjeng, hadde et ADHD-problem som vel kanskje også ble et amfetaminproblem. Men det er jo faktisk bedre med ADHD-medisiner enn amfetamin da, når du har ADHD. Men det visste ikke jeg når jeg brukte det. Knark er noe dritt da, utgangspunktet. Det er bare å snu seg rundt, og så ser du hvor kjipt mange får det. Og ikke bare det, men det er de som kanskje er glad i det, som kanskje har det kjipest. Veggene i leiligheten som han leier av kommunen er malt i varme farger. Han har pusset opp selv. Det henger et ikon ved stuedøra. På kjøkkenet står det et antikt bord som kjæresten hans, Bente, fant på et marked på Vestkanttorget. Det eneste som kanskje mangler er bøker og bokhylle. På den andre siden så lærte ikke Magne å lese før han var oppe i 30-årene. Da satt jeg jo faktisk i fengsel, så kan man si. Det bare kom av seg selv. Jeg satt og surret med Se og Hør, og så var det en story som jeg mente kanskje var overleit, og så begynte jeg å titte og lese på det, og så tenkte jeg, ok, leser jeg riktig, leser jeg ikke riktig, og det mest fornuftigste du kan prate med fengsel, det er jo presten. Og når han kom det, han syntes at dette var veldig bra, og han trodde faktisk ikke at jeg kunne egentlig lese og skrive fra før, men jeg kunne, men jeg hadde brukt det. Så at jeg er glad for den oppdagelsen her. Jeg er en alder av 36 år. Normalt så skal du gå ut av skolen med sånne ting, vet du. Etter at han traff Bente, så begynte hun å lese for han. Ja, Bente leste, og så prøvde hun å forklare meg, liksom, formen av sammenhenget. Ser du, for jeg hadde liksom tenkt sånn at når du leser en bok, så lever jeg innere, så ser du jo ting på en måte i din verden, da. Og når jeg begynte å klare det, så ble jeg enda råd. Og det mener jeg at jeg klarte i Berlinepopulæren, da. At da begynte ting å skje inn i huet mitt, og at jeg kunne le meg inn i det og se mine egne figurer, og det synes jeg var jævlig bra. Magne har bodd i denne leiligheten i over 20 år, og tanken var at han og Bente skulle bli gammel i lag her. De skulle kjøpe leiligheten til Magne av kommunen, og litt av grunnen var selvsagt økonomisk. Det betyr jo at da eier du noe, betaler du noe du eier selv, som på en måte, hvis du hyper å rive veggene, så gjør du det, liksom, uten å snakke med så mange. Men så er det jo også noe med det her å ha sitt eget sted. Et hjem. Hjem for meg, det er jo, det betyr trygghet da. Det betyr at du kan gå hjem, låse døra, så kan du være her selv. Hvis jeg er på å gå naken, så gjør du det. Hvis jeg er hypp på bare å sitte og slappe, så gjør du det også. Og du gjør nesten hva du vil da. Så du ikke går utover naboene. Så at hjemmet er jo kanskje et fristed da, på en måte. Men boligmarkedet i dag er ikke lagt opp for folk som Magne, som ikke har en jobb eller masse sparepenger i ryggen. I dag så handler det å eie hjemmet sitt ikke bare om å ha et sted å gå naken, eller der du ikke trenger å spørre noen hvis du vil sette opp en vegg eller ta ned en vegg. Det handler om så mye, mye mer. Da jeg var 20-eren og sånn, så mamma veldig alvorlig på meg, og sa sånn, Miriam, jeg kommer ikke til å kunne hjelpe deg med
med bolig. Jeg kommer ikke til å kunne gå inn med liksom, et stort beløp. Sånn som mange foreldre gjør. Jeg er veldig lei for det. Og da var jeg 20 år, så jeg var litt sånn her... Hører du si det, liksom, whatever. Dette interesserer ikke meg. Og så det tok en del år før jeg på en måte skjønt det på en måte alvoret som lå i det for mamma, fordi at det betydde for hun at hun på en måte ikke oppfylt rollen sin på en måte som forrige generasjon, ikke sant? At det er noen ting du bør kunne gjøre, da. Og det er selvfølgelig liksom ikke noen ting som noen skal klandres for, men at det på en måte ansvaret føltes veldig tungt, fordi at det hun prøvde å si til meg var liksom at det her er mye vanskeligere enn du tror. Du bare vet ikke ennå. En av de tingene som Miriam oppdaget etter hvert er nettopp det at hvorvidt du kommer deg inn i boligmarkedet eller ikke, kan ha ganske store konsekvenser for fremtiden din. Hvis jeg tenker på at vi skal bli gammel en dag, vi kan ikke regne med liksom like gode pensjonsordninger som våre besteforeldre eller til og med foreldre. Så om vi har formue knyttet til bolig, eller om vi har gjeld eller ikke gjeld på bolig, blir veldig avgjørende for hva slags liv vi har råd til når vi er gammel. Og hva vi har å gi videre til våre unger når de skal etablere seg som voksne en dag. Boligprisene har steget jevnt og trutt i Norge, og det betyr at det blir stadig vanskeligere å komme seg inn i markedet dersom du ikke har noen som kan hjelpe deg. Det er veldig, veldig mye penger som er bundet opp i bolig som formue. Og jo dyrere bolig blir, jo mer avhengig er du av at det foreligger en formue for at du skal få kjøpt bolig, for å kunne bygge din egen formue. Og da blir hvem sine penger du har i ryggen veldig viktig. Miriam beskriver boligmarkedet i dag som en ulikhetsmaskin der ingen sitter ved rattet. Der forskjellene på de som kan kjøpe og de som ikke kan kjøpe blir stadig større. Altså, det blir jo en større og større forskjell på haves og have-nots. Fordi hvis du er avhengig av å få noe overført fra forrige generasjon for at du skal kunne på en måte etablere deg på den økonomisk mest fordelaktige måten, som er å eie bolig, så gjenskapes jo på en måte den, eller da videreføres jo den klasseforskjellen over generasjoner, og jo dyrere det blir, jo vanskeligere er det å ta den overgangen da, og bli boligeier uten andre ressurser bak da. At terskelen for å komme inn i boligmarkedet er så høy, betyr også at mange blir støkk. De blir fanget på steder der de ikke vil være. I leieleiligheter som man kanskje må flytte ut av når kontrakten går ut om et år eller to, eller i kommunale leiligheter i belastede områder, sånn som bygården der Magne bor. Folk blir veldig prisgitt bosituasjonen sin, at bosituasjonen griper inn i livet. Det er jo et fellestrekk da, for mange som har intervjuet til boka, at de skulle gjerne vært et annet sted. Et eksempel er en somalisk far som Miriam og Brian møtte da de skrev boka. Isse forteller da, i boka, pappaen til var samme, forteller om guttene sine, og hva han ønsker for dem, hva slags håp og drømmer han har for ungene sine i Norge, i et samfunn som han anser for å være et langt bedre samfunn enn det somalske borgerkrigen som han har kommet fra. Da. Men det er jo helt klart for han å se at det er vanskelig, og at en veldig sentral del av det er bosituasjonen deres. Fordi han har ikke mulighetene til å ta dem bort derfra. Han må bo med guttene sine akkurat der de er mest utsatt for narkotika, det er krim, det er dårlig selskap da. Som jo, altså, mange foreldre er kjent med dårlig selskap, men selskapet her er kanskje enda litt dårligere enn det mange ofte tenker på. Men hvordan havna vi egentlig her? Det er en komplisert historie om politikk og finans, men enkelt forklart. Etter krigen så ble det bygd masse leiligheter og boliger som folk skulle kunne eie selv.
Politikerne var enige om at selveiermodellen var den beste. Venstresiden tenkte at det var bra at folk ikke var prisgitt huseierne sine. Og høyresiden tenkte at det her å eie eiendom, det skaper stabilitet. Folk som eier ting, de har ikke lyst til å lage kaos og revolusjon. For å si det litt enkelt, veldig enkelt. Mange av eiendommene som ble bygd på denne tida var prisregulert. Det vil si at du kjøpte for en pris, og så solgte du til samme pris igjen. Men utover 70-tallet så begynte det å bli en voldsom prisforskjell mellom eiendommene i det frie markedet og det prisregulerte markedet. Folk som hadde selveierleiligheter, de tjente masse penger på å selge boligene sine, mens de som bodde i borettslag der det var prisregulert, de gjorde ikke det. Og det opplevdes urettferdig, og det fikk politiske konsekvenser. Det er helt sentralt i at for at AP taper regjeringsmakt, og på en måte går inn i villokæren, hvor da det her på en måte får full effekt. Da. Og hvor du da har hatt en rask utvikling, særlig på 80-tallet, med liksom veldig hurtig økende boligpriser, som også, vi skal ikke gå veldig i detalj, men som også handler om kredittmarkedet, altså at folk fikk tilgang på mye mer penger. Fordi det her har også vært regulert før, så det er en sammenheng mellom penger tilgjengelig og boliger som plutselig kan omsettes. Som fører til priser som øker, som fører til økende gjeld, som fører oss via veldig mange omveier dit vi på en måte er i dag. Her vi er i dag, så har andelen fattige, eller folk med lav inntekt, som eies i eia bolig, sunket med 10 prosentpoeng de siste 15 årene. Sånn som boligmarkedet ser ut i dag, så er det ikke folk som Magne som sitter igjen på toppen. Men drømmen til Magne om å eie sitt eget sted, den lever videre. Selv om han nå eier denne drømmen alene. Når vi begynte å planlegge og egentlig kjøpe der, så var vi jo to. Og nå er jeg jo bare én. Men jeg liker lyst på å ha leiligheten for det. Jeg liker å bo her, og jeg liker hele greia, liksom. Boligdrømmen startet med Bente for Magne. Men nå er Bente borte. Hvis du skulle beskrive Bente for Magne. Bente? Et veldig godt menneske, ja. Kul, sa akkurat det jeg mente, liksom, rett ut, det var ikke noe diskusjon på noen ting. Mens Magne hadde ADHD, så hadde Bente ME og lange, tunge dager. Og når plutselig en dag bruker kanskje en halv dag da, for å gå ut av senga til badet, når du er vant til å røre på deg som en propell, liksom, så skjer jo ting i huet ditt. Og vi hadde jo hatt det her i en ganske lang tid før vi kom sammen, men det tar lang tid å innse sånne ting. At egentlig, jeg er frisk, jeg ser meg speilig, jeg ser helt bra ut, liksom. Men innvendig så føler jeg som en, ja. Men når man er glad i noe, så vi gjør noe veldig mye for at ting skal funke. Og det funket jo bra. Helt til jeg kom hjem og fant deg en stol. Bente avslutta livet sitt selv. Magne ringer ambulansen, men det er for sent. Jeg tror jeg skjønte ganske tidlig, altså, wow, dette er ikke noe mer. Altså, hun var helt lik seg selv. Men du så i ansiktet på øya på, altså, så var alt borte. Det var jo så mørkt, da. Så som jeg sa til doktoren og sa det, at det er sånn det er. Jeg kan se det og føle det. Det er kjæresten min. Igjen i leiligheten er bare Magne. Du har fortsatt lyst til å bo her. Ja. Det tok en liten måneds tid før jeg på en måte kom hjem på en måte og liksom satt meg i sofaen og tenkte, ok Magne, det er jo her du skal bo. Og det var jo ikke her Bente døde, det var jo på sykehuset. Så at, nei, det er ikke noe spøkelse enn det. Jeg har bare god følelse om faktisk hjertet mitt. Ja. Prater med han noen ganger, men jeg har ikke sett det. Nå er det en litt annen motivasjon som gjør at han vil eie stedet der han bor. Og hvis jeg da skal kjøpe leiligheten her, og hvis jeg har han i si 50 år til og dø, så er det kanskje noe igjen til unga, som et eksempel. Det er 20 års historie i leiligheten som Magne bor i. Det er minner der. Det er arbeid, sorg, glede. Alt det som et hjem er. For stedene vi bor er jo ikke bare brikker i et stort økonomisk spill, der målet er å bytte kvadratmeter inn i stadig flere kvadratmeter. Magne skal snakke med kommunen på nyåret, og kanskje blir leiligheten hans på ordentlig. Men uansett. Jeg nyter leiligheten min. Jeg gjør det. Jeg nyter kokken min, ja. Jeg gjør det. Jeg digger alle rommene mine. Jeg liker vaskemaskinen. Jeg digger støvsugeren. Så at, nei, jeg setter pris på sånne ting, ja. Jeg tror det er viktig å ha et hjem og gjøre det, faktisk. Du har hørt på Røsla,
en podcast fra Fri Fagbevegelse. Jeg heter Ida Gullvik. Takk til Miriam Folkvår og Brian Cliff Olgin for at de ville fortelle om boka si Bygården, historie om drømmer, virkelighet og norsk boligpolitikk. Det var også de som satte oss i kontakt med Magne. Musikken vår er komponert av Hans Christen Hyrve og David Ashok Ramadi. Har du historie eller tema som du mener vi bør se på? Send oss en e-post til podcast med K, krøllalfa.lomedia.no. Og dersom du liker det du hører, fortell om oss til en venn eller gi oss en anmeldelse på iTunes. Og som alltid, husk å lytte til Røsla hver uke der du hører på podcastene.